Sånn. Vet dere hva? I dag skal jeg lage noe, jeg sier det hver gang, det er jo kjempeenkelt, men det her tror jeg blir en veldig kort video, for å si det sånn. Så jeg tenker at vi bare starter, så kanskje det her blir en onsdagsvideo, vet ikke enda, eller at det blir en søndag hvor jeg ikke har rekke å lage noe. Det får vi se på. Planen er at den skal ligge i kartoteket litt før jeg bruker den, så den blir en sånn reservesak. I hvert fall, vi skal lage noen proteinrike pizzaboller. Det er kona mi sin oppskrift. De er helt sinnssykt gode, og de funker veldig bra fra fryseren og ut. Vi skal i hvert fall begynne, det er veldig enkelt, vi kan snakke om hva vi skal ha. Vi skal ha ost, så jeg har reidet kjøleskap for sånne ostebiter, så jeg skal bare finne ut, den vet jeg ikke hvor gammel er, så den skal jeg bare få sjekka. Den er fin, og så har jeg en liten bit med alpeost som vi kan rive oppå til slutt, for det skal være ost oppå til slutt. Så skal vi bruke en eller annen form for saltpølse eller skinke. Jeg synes saltpølse er best for å gi litt mer smak. Og det er en Siliana fra Hilde. Den er kjempegod, og den er litt punchy, men her kan du bruke pepperoni, whatever. Har vi noen flere? Pepperoni... Stå stille, drit i det. Vi trenger mel. Vi trenger cottage cheese. Vi trenger egg. Og salt og pepper. Og that's it. Så det her tror jeg er veldig, veldig fort gjort. Jeg tar av meg ringen med en gang, og så bare vasker jeg meg på hendene. Bare sånn at tilfelle jeg begynner å fingre i det her. Det har vi snakket om før, ikke sant? Jeg blir alltid litt sånn... Skal vi se, vent da. Jeg blir alltid litt sånn småbeskyldt. For at, nei, du kan ikke sånn, og fy fader, du tar deg i ansiktet, og det er liksom ingen måte på. Men det er liksom visse ting, sånn som under ringer, der er ikke fint, ass. Så der vasker jeg alltid. Men at jeg peller meg litt i trynet innimellom, det tror jeg er nerver. Altså ikke det at jeg er nervøs, men at den blir litt sånn usikker på seg selv når den står sånn der her. Det koster litt å by på seg selv, vet du. Skal vi se. Oppskrift. Vi trenger 3 egg, det har jeg her. Jeg tror vi skal gjøre mise en plassen, ja, så er det lettest. Da har vi 3 egg der. Da tar vi og så skjærer vi opp sicilianaen først. For den vil jeg, her står det at det skal ha 130 gram, og det står at det skal bruke Siliana 130 gram, og i den her så er det 130 gram, så det er nesten som hadde hun som har laget oppskriften har tenkt. Det er bra. Sånn, da tar vi de bare sånn, vi tror jeg. Skal vi se, nei, det gidder jeg ikke. Jeg gjør sånn, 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 sånn. Og her gjør jeg ikke noen ting. Ikke sant? Nå skjærer jeg de sånn som det her. Nå skal jeg skjære de terninger etterpå. Og så kan det godt hende at det er noen sånne saltpølser som nå kommer til å henge mer sammen enn andre, så det blir en liten sånn litt sånn bit ut av det. Det driter jeg. Det blir bare ekstra godt. Det blir som rosinen i pølsa når du kommer til den biten, vet du. Det samme skal jeg gjøre med osten. Jeg vet oppskriften sier at osten skal raspes inni. Der har jeg lyst til å være litt sånn småfrekk, og så skal jeg skjære terninger av osten også. Sånn at det blir litt mer sånn, hva skal jeg si, det blir mer sånn, oi, der traff jeg en ost, oi, der traff jeg en skinke, eller pølse, oi! Skal vi bare sjekke den her? Ja, da får vi ta på oss handsker. Og det er jo det som er så fantastisk med det vi gjør her da, det er at jeg lærer noe hele tiden. Veldig mange, når de ser oppsettet og hvor jævlig god jeg er, det er i hvert fall veldig mange som ser på som tror jeg er kokk. Det er jeg ikke. Det her er hjemme, hobby, gøy, moro. Så jeg også må lære underveis her. Og da, jeg gjør ting som ikke nødvendigvis er riktig, og noen ganger gjør vi feil. Og sånt vet vi liksom ikke før vi er der. Grunnen til å ha på meg handsker er fordi jeg lærte det med osten, er at hvis du tar i osten med vanlige hender, den er ikke noe gærent med. Den har blitt litt sånn, det er sånn typisk sånn der, er det saltrød som kommer ut? Jeg er litt usikker på hva det er, men vi tar den her. Den går fint. Vi bruker den, så legger vi bort den. Sånn. Nå har vi brukt opp. Skjærer jeg bare av det hvite, det er sikkert ikke nødvendig det heller, men nå gjør jeg det.
Kan alle arrestere meg på det? Det helt unødvendig. Ja, greit. Ferdig. Sånn. Tar jeg bare de av der sånn. Det er det siste jeg bruker den osten her likevel, tror jeg. For den har sett sine beste dager, tror jeg. Så skal vi finne ut hvor mye vi skal ha. Var det 100 og... Hvor mye stod det da? 100 gram skal jeg ha. Og det der er sikkert veldig mye mer enn 100 gram. Nå har jeg ikke den her, nå står der. Da gjør jeg sånn. Hold dere fast, gutter. 150. 114, da tar vi bare av den som har vært i kontakt med den. Sånn, der har vi 100 gram ost. Sånn, gammelost. Gammelost. Ok, da skjærer vi den her i terninger. Boink. Lukter godt av den saltpølsa, altså. Eller, det tror jeg er en sånn Vestfold-greie. Kan vi ikke snakke litt om det? Hvor mange sier saltpølse? For jeg vet jo at det står salami, og at det er vel strengt tatt det heter. Men, ja, hva sier du? Saltpølse eller salami? Bare har møtt folk som synes det er veldig rart at jeg sier saltpølse. Det er akkurat det der, en saltpølse. Ikke enig? Sånn, terninger. Jo, etter at jeg begynte å bruke handsker når jeg tar i osten uansett, så har jeg til gode å ha en muggenost. Aldri så lenge den ligger. Det som skjer er det som skjedde med den her nå, at den blir sånn hvit i kantene når den ligger lenge. Så vet vi det. Sånn, og så skal jeg raspe litt av den. Det er da denne... Den har blitt litt tørr. Ikke sant? Men det blir ikke noe gærent med det da. Ikke sant? Det er jo helt fantastisk det. Sånn, der skal vi bare ha... Jeg tar av den bånd. Ja, nå så har jeg egentlig sett sine beste dager, altså. Ja, det er jo ikke noe. Sånn. Ja, den også. Sånn. Den er perfectly good, egentlig. Sånn, der. Så rasper vi den. Da rasper jeg den med den fine raspen, så det blir litt sånn parmesanaktig, for det er en ganske hard ost. Mye skulle jeg ha her da? Mye var det sto jeg skulle ha her da? Den har jeg ikke lyst til å ha kontakt med den, altså. Det skjønner jeg. 80. Jeg skulle ha 60. Da kan jeg stå igjen med en liten knert i handa med den her, så er vi i mål. Så det her da, det her ser jeg for meg er veldig bra å ha sånn, ja, nesten som en sånn meal prep liksom, hvor du kan lage en haug av de. Det her, oppskriftene her sies å bli 9 stykker. Sånn. Da tenker jeg det er cirka 20 gram, tror du ikke det? Så har vi litt ekstra. Sånn. Sånn. Ok. Da er det egentlig bare å begynne å lage det, for det er fryktelig enkelt. Nei, jeg må måle opp melet. Skal vi se hvor mye mel jeg skal ha. Tror du ikke det går opp i? Den tror jeg tar. Og Rusta har ikke ringt enda. Skal vi se, jeg kan jo sette den der da, så ser vi en sånn half-ass liksom. Sånn, sånn. 200 gram. 200 gram mel. Det går vel i den der, ikke det? Vel sikkert ikke det. Må jo sikkert ikke være der. Åh, der.
programmet. Så der. Sånn. Og så flyttet jeg den. Skal vi ha 400 gram cottage cheese. Og det er også akkurat som vi har tenkt, for det er ett sånt bagel. Flytter vi bare den litt vekk. Sånn. Dekker over. Der, der, der. Så skal vi ha litt salt og pepper oppi her. Det tar vi med en gang. Og så spurte kona mi hvor mye salt du brukte oppi, for det her vet jeg jo ikke. Og da sa jeg brukte den Røsselhops-kverna. Og da var det 2 dysjer. 1, 2. Sånn. Det er så tett, vet du, fy faen. Ikke hun, altså jeg. Det er viktig å presisere. Det var veldig lite, jeg tar litt mer av den. Sånn, og så tar vi en dusj til. Dusj, sånn, der. Og det er det som skal oppi der, oppi det tørre. Nei, vi skal ha en teskje oregano også. Her er det da. Ja, det er det. Teskje oregano. Og det kjentes litt så mye ut da, i forhold til det andre. Men det er ikke jeg som har laget oppskriften. Og jeg har spist de, så jeg vet de er jævlig gode. Sånn. Egg. 3 egg. 3 egg. Skal jeg ta en sånn med en hånd da? Den er god. Ja, 3 en gang til da. 3 en gang til. 3 en gang til. Å, der var den. Det blir ikke noe griset av det da. Nesten ikke det helt da. Sånn. Der var det. Og så skal vi ha cottage cheese, hytteost som vi kaller det. Eller som det heter på norsk. 400 gram. Rett opp i egga. Og her vet jeg, når kona mi researchet dere her for å lage den her, så vet jeg at det er noen som kjører det her i en blender nå, for å få ut de klumpene i osten, i cottage cheesen. Disse, men det syns vi ble bare godt at det var der. Så blander jeg bare egget og cottage cheesen, og så har jeg blandet det tørre. Og så skal det tørre oppi her, og så skal det røres rundt. Og her er det ikke så farlig om det blir litt klumper. Det er masse klumper fra før, ikke sant? Så det er ingen som finner ut av. Samme som vafler. Vafler skal ikke røres helt i stykker. Jeg gjør ikke noen der klumper, det blir bare godt det. Pannekaker også. Sånn, og så 200 gram oppi der. Nå stoler vi 100% på oppskriften. 200 gram, og så begynner vi. Det her husker vi laget den der proteinpannekakegreia inni ovnen. Den også er jo veldig god, men deigen blir helt sånn usedvanlig seig. Men her så skal vi... Var det ikke det vi gjorde da? Jeg tror det. Eller jeg laget noen sånne lignende før. Ja, nå ble jeg usikker. Jeg mener det, jeg husker ikke. Og så nå bare rører jeg det sammen til jeg får alt melet incorporated. Så bruker jeg 2 skjeer etterpå til å forme disse bollene. Og da vil vi gjerne ha de rustikk. Fordi hvis ikke de her er helt glatte, men at det blir litt sånn peaks and valleys, holdt jeg på å si, så får du litt sånn karamelliserte tupper som blir usedvanlig godt. Sånn, da skal det her oppi. Så da tar jeg litt av gangen. Jeg tror ikke alt blir en sånn kjempeklump. Sånn. Sånn. Røre. Fy fader. Det er jo ikke noe å lure på om det her blir godt da. Men det er jo veldig lett. Det ser jo veldig grisete ut, men det er jo ikke det. Jeg har jo ikke tatt oppi der enda. Sånn. Litt mer. Fy
fader, det ikke så rart det her godt når jeg ser det blandingsforholdet, liksom. Det må jo bare bli nydelig, det. Ommen satt på varmluft på 200 grader. Hvis ikke det var varmluft, så ville jeg kjørt den på 225. Og det blir jo bare ett brett, så sånn sett jo ikke det noe stress. Nå begynner det her å bli seit, altså. Det kan jeg bare si med en gang. Og jeg begynner å bli sliten. Jeg bråket sikkert ikke hos dere. Sånn. Jeg får delt det litt grønne. Sånn. Nå jeg sliten. Tar vi den. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Jeg må telle, vet du. Sånn det når... Ja, sånn det. Den kommer jeg kanskje til å trenge etterpå, så den legger jeg der. Og så skal vi ikke bruke den her, så jeg setter den der så lenge. Sånn. Og så bare gjør vi et lite sånn, kjapt litt sånn. Sånn. Scenebytte. Og så den. Så der. Så trenger jeg den skjea, og den skjea. Nå jo det store spørsmålet. Dette skal nå bli 9. 3. Så da spørsmålet, hvor store skal de bli, så det blir 9 av den? Det vet jeg faktisk ikke enda. Jeg prøver. Hvis jeg gjør sånn da, hva tenker vi om det? Noe sånt. Ja, hvis ikke så blir det jo mindre da, eller mer. Det jo ikke verre enn det. En oppe i hjørnet der hadde jeg hoppet på. Sånn. Og så lager vi en i det andre hjørnet. Sånn, det her ikke noe hevemiddel i utenom egga da, som hever litt grann. Men utover det så det jo ingenting med den her. Sånn, der. Så vi trenger ikke være redde for at de blir sånn kjempestore, og de renner ikke så fryktelig mye ut heller. Så de stivner ganske fort, men jeg ønsker at de skal være litt sånn rufsete. For da blir de best. Sånn. Der sånn. Sånn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, se der. Matematikken, vet du. Ellers så blir det færre. Det vet jeg ikke enda. Det ble litt mye. Sånn. Det kommer vi til å finne ut av nå. Bare beiser den sammen. Sånn. Legger den til. Jeg ble sliten i hendene av det her. Der. Sånn. Kjente jeg gikk helt opp i oppgaven her. Sånn, jeg kan jo bare klette litt på. Det var lurt, Tommy. Sånn som nå, så... Ja, så hva sier vi nå? Det ikke sikkert her blir noe til overs. Tenk om jeg har fått det helt til, da. Sånn. Tar vi resten ut av den. Hvis neven holder... Se der, da. Det kunne jo ikke blitt bedre. Ja, da vet dere akkurat hvor stor den skal være. Så bror, da. Nei. Sånn. Når ikke du klarer å styre impulsene, det sånn? Kona sier jeg mangler impulskontroll. Skjønner det. Noen andre som har samme problem der ute? Du kan jo se at den der ble bitte litt mindre enn de andre, og det var irriterende. Sånn. Done. Veldig fornøyd. Fram osten, som vi da skal... Bare strø oppå her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Litt. Sånn. Og så prøver jeg å gjøre sånn. Så legger jeg osten helt inntil. For dere som så jeg laget den bakte poteta, det brant seg ganske fort. Det skal jeg se. Kan jeg gjøre sånn uten at det henger fast? Det kan jeg ikke. Det henger fast. Nå vi like langt. Da tar vi en ny skje. Sånn. Så bare prøver jeg liksom bare å flytte osten sånn at ikke den får lov å ligge sånn helt fritt ut på der. Det noe jåleri da. Det ikke viktig, altså. Så der.
Og da skal den, det noen som trenger en liten knert til, da skal den inn i ovnen i, skal jeg lenge da? Skal jeg se hvor lenge det står? 20 minutter, det? 18 minutter! Cirka 18,5 minutter. Da kjører vi den inn på varmluft, 200 grader. Hei og hå, midt i ovnen. Og hvis vi ser inn når kameraet kommer opp, vunk. Det er godkjent. Jepp! Så da ses vi om 18 minutter. Herlig. Og der, nå lukter det godt her altså. Jeg har jo røddet litt, ordnet litt. Og så skal vi ta de ut. Da er vi klare. Sjekk de, ja. Ja, så nå skal jeg bare stappe en sånn i munnen nå da. Ja, det er smart. Skal vi se. Jeg må ha noe å ta det med da. Jeg må ha kniv og gaffel da. Vi tar det på en talerken. Det på en skallen. Nok en gang. Rusta. Heter Elsa Form. Jeg vet det er mange som synes de er fine, og jeg synes de er kjempefine selv også. De har de en lysere variant også. Fortsatt ikke sponset, bare så vi vet det. Elsa Form. Passer til og med den tjukkeste av meg. Yes. Da prøver vi oss på en sånn en. Se på den da. Da venter jeg også. Det her ser jo helt usedvanlig godt ut, altså. Vi må jo ha 2 sikkert da, men vi begynner med en. Sjekka. Den var ikke så veldig stor, men det var litt i hvert fall. Jeg vet hva, jeg er nødt til å sjekke at det kameraet står på, ellers så får jeg angst. Jeg måtte gjøre det sist gang også. Husker jeg? Ja, sånn. Vent en bitte lite grann. Det smakte godt bare det. Jeg er ikke noen fan av cottage cheese sånn til vanlig, men det her nydelig. Dette bør dere Dette bør dere prøve. Vi må i hvert fall ha 2 hver da. Hege og jeg. Sånn. Og hvem vil ha da? Den vil jeg. Ja. Da tar vi de sånn. Prøv det her da. Det er kjempelett å lage. Og hvis du lager 1, hvis du er alene da, og lager dette her, så spiser du 2 nydelige måltid. Og da har du til mange ganger igjen. Jeg kan ikke regne ut. Da har du til mange ganger igjen. Er dere klare? Skal jeg lage thumbnailen? Det er bra. Nå går vi og koser oss. Og så ses vi neste gang. Enten dette er en onsdag eller en søndag. Ta vare på noen. Og vær blid og glad så langt det lar seg gjøre. Og hvis du ikke er blid og glad, så vær litt sur også da. Det er bare sunt det. Bare ikke la det bli en vane. Kos dere! Da er det mat, Hege.